Ok, skal vi komme i gang? La oss bare kort repetere hva vi drev på med i går. Vi definerte rett og slett en del nye eller gamle, avhengig av hvem du er, størrelser. Vi definerte arbeid som utføres av en kraft, F, når det er et eller annet legeme som flyttes fra et sted til et annet. Og vi definerte kinetisk energi. For et legeme med masse og hastighet. Det fulgte, eller det viste seg å være naturlig å definere og kalle dette, den kombinasjonen en halv MV i annen noe spesielt, fordi at det arbeidet som utføres på et legeme tilsvarer endringen i den størrelsen her. Og så definerte vi potensiell energi, U for eksempel. Relativt et valgt sted der vi sitter U lik null. Og det her blir der U av R da. Der, hvis det her skal da skal vi si, gi noe mening, så er F en såkalt konservativ kraft. Og hva mente vi med det? Vi mente med det at når det virker konservative krefter, så har vi ikke energitap, altså ikke tap av mekanisk energi, som da ellers ved hvis vi har friksjon, for eksempel, kan gå tapt som varme. Yes, og så ja, det var vel omtrent det viktigste. Vi skal se på, stort sett bruke tida på noen eksempler i dag. Bare eksempler i det rommet her hele tida. Men la oss først ta et viktig resultat, som sier at hvis du har en konservativ kraft som utfører et visst arbeid ved å flytte et legeme fra en startposisjon til en sluttposisjon, så vil det arbeidet ikke avhenge av hvilken vei du tar, eller hvilken vei legeme tar, men bare av sluttposisjon og startposisjon. Så konservative krefter utfører arbeid W, som er uavhengig av veien. Det skal jeg bevise. Dette er et ordentlig bevis, i motsetning til en del sånn nesten-bevis. La oss si at du har en tilstand her, da, beskrevet med en posisjon og en hastighet for et eller annet legeme. Og et annet sted her, og så har vi da mulighet for at et legeme flyttes fra posisjon, eller fra tilstand 1 til tilstand 2, langs for så vidt en hvilken som helst vei, men la oss se på to da. To vilkårlige veier. Hvis vi kan bevise at arbeidet som utføres av konservative krefter, hvis det flyttes langs den ene eller den andre veien, er det samme, ja, da har vi bevist det som står her. Så vi kaller det her for eksempel vei A og vei B. Da tar vi utgangspunkt i det vi ble enige om sist, at arbeidet som utføres av konservative krefter
dersom vi går rundt en lukket kurve, det vil si starte og slutte i samme tilstand, det må være null. Samme tilstand, det betyr samme posisjon og samme hastighet. Vi var enige om at det utførte arbeidet resulterer i en endring i legemets kinetiske energi. Hvis hastigheten er den samme, hvis vi har brakt legemet rundt en lukket kurve sånn, for eksempel, fra 1 og tilbake til 1, hvis hastigheten er den samme, så er også kinetisk energi den samme, og dermed det utførte arbeidet per definisjon 0. Så det er utgangspunktet. Men da kan vi jo se på en variant av et sånn arbeid for en sånn lukket kurve. La oss si at vi først beregner arbeidet fra 1 til 2 langs, la oss si, vei A da. Og så arbeidet fra 2 til 1 langs vei B, men i den retningen fra 2 til 1. Det er det utførte arbeidet av den konservative kraften F rundt en lukket kurve. Det vet vi er null. Det som står her, hvis vi vil, så kan vi jo skrive det med minustegn foran hvis vi bare bytter integrasjonsgrenser. Det er et eller annet teorem. Men da står det at hvis vi tar integralet fra tilstand 1 til 2 langs vei A, og trekker fra det samme arbeidet langs en annen vei, så får vi 0. Da må de to være like store. Som er en annen måte å si at veien fra A1 til 2 spiller ingen rolle. Vi får samme utført arbeid uansett. Da før vi ser på noen eksempler, så tenkte jeg at vi kunne jo ta med bare et lite avsnitt om ikke-konservative krefter. Og det vil i det kurset her være om friksjon da. Koppen her bortover bordet, for eksempel, så virker jo en friksjonskraft fra underlaget på koppen, og omvendt fra koppen på underlaget. Samtidig som jeg flytter koppen, det vil si at det må jo utføres et arbeid av den friksjonskraften. Men jeg startet koppen her, og ja. Nå fikk han problemer oppe der.
Sånn. Koppen har ikke fått noe økt kinetisk energi, så det arbeidet det har ikke blitt brukt til å endre den kinetiske energien. Energien har gått tapt som varme. Hvis vi sier at den tapte energien er delta E, så tilsvarer jo den da det arbeidet som friksjonskraften har utført. Og hvis vi starter i en tilstand 1 og ender opp i en tilstand 2, så blir det integralet her det friksjonsarbeidet som er utført. Hva kan vi si om det? Friksjonsarbeid. Ja, vi kan i hvert fall si noe om fortegnene på det arbeidet. Og hva blir det? Det er to muligheter, så kan vi jo tippe. Hvor mange som mener at det må bli negativt? Ja, i hvert fall veldig mange. Og hvorfor må det være negativt? Jo, fordi at friksjonskraften er jo bestandig rettet mot bevegelsen. Det vil si mot forflytningen, eventuelt mot en potensiell forflytning, men her er det en faktisk forflytning. Og dr-vektor er jo for hver lille bit av veien for retningen på forflytningen. Friksjonskrafta motsatt retta og skalarproduktet negativt. F retning mot forflytningen dr. Det er vel relativt åpenbart at friksjonsarbeidet vil avhenge av veien. Hvis jeg drar den her en lang runde og tilbake hit, så vil det utføres et større friksjonsarbeid enn om jeg bare tar en liten runde. Fortegnene er det samme langs hele veien, så det blir bare mer og mer negativt jo lengre veien blir. Så friksjonsarbeidet det er ikke uavhengig av veien. Da er heller ikke friksjonskraften en såkalt konservativ kraft. Og da kan vi heller ikke representere friksjonskraften med et skalarpotensial, eller en skalarpotensiell energi, sånn som vi har gjort her. La meg ta med det her med det samme. Noen ganger så vil jeg antagelig komme til å si rett og slett potensialet, når jeg egentlig mener den potensielle energien. Vi skal komme tilbake til det senere, men la oss i første omgang bare betrakte det som samme greia nå. Så i hvert fall konklusjonen er at vi da ikke har et tilhørende potensial, eller altså egentlig potensiell energi. Ok.
Det var det. Skal vi se på noen eksempler? Og det jo egentlig mest for å illustrere hvordan det her, hva skal jeg si, anvendes i praksis da. Så vi tar jo typisk ikke de aller vanskeligste eksemplene. Det første er, ja, det er enkelt vil jeg si, det er nå en konstant kraft, sånn som vi har i tyngdefeltet. Så vi har en masse. M, som befinner seg i tyngdefeltet, det vil si vi har tyngdens akselerasjon rettet nedover sånn. Det vil si at det virker en kraft på den massen, tyngdekraften fra jorda. Hva skal vi... Ja, oppgave. Vi var enige om sist at vi kunne velge nullpunkt for den potensielle energien der vi måtte ønske. Så la oss lage oss et koordinatsystem. Her er det bare en akse som er nødvendig. For eksempel positiv z-retning oppover. Og velg for eksempel u lik null, potensiell energi lik null, der z er lik null. Eller et annet sted hvis du insisterer, men jeg har noe gjort her. Og bestem den potensielle energien som funksjon av posisjonen i tyngdefeltet. Det vet jo de fleste svaret på allerede, men la oss gå fram sånn som vi har skissert her. Da. Og starte med at... Og skrive ned et uttrykk for den kraften som virker på den massen i tyngdefeltet. Den vet vi er massen gange akselerasjonen. Vi antar at det ikke er noen andre krefter som virker her. Den er rettet nedover, det vil si i negativ z-retning. Så det er kraften, tyngdekraften. For å bestemme den potensielle energien, så skal jo vi regne ut generelt et integral, et veiintegral av den kraften som virker fra en referanseposisjon R0 til der vi ønsker å vite hva den potensielle energien er. I det tilfellet her så... Ja, vi kunne jo da selvfølgelig, hvis vi sier at det her var z lik 0 da, så kunne vi jo sånn sett velge en hvilken som helst vei fra z lik 0 og til en hvilken som helst z, positiv eller negativ. Det virker jo fornuftig da å velge forflytningen i samme retning som kraften faktisk virker. Det vil si vi skriver dr som dz i z-retning. Hadde vi lagd en vilkårlig vei som også hadde gått litt i x- og y-retning, så ville vi jo ha fått bidrag som var dx i x-retningen og... Det er i y-retningen, men når vi skal ta skalarproduktet av det her med x-vektor, som peker i z-retningen, så vil jo ikke forflytninger i x-y-planet gi noe bidrag til det integralet.
For skalarproduktet mellom z-hat og x-hat eller y-hat blir 0. Vil nå gi 0 bidrag til det arbeidet eller det skalarproduktet vi skal regne ut. Ok, men da kan vi regne ut u som funksjon av z. Det var altså da minus integralet fra r0, og vi har satt u lik 0 i z lik 0. Så skal vi integrere til z. Kraften er minus mg gange enhetsvektor i z-retning. Forflytningen dz i z-retning. Den gange den enhetsvektoren er 1. Så vi står igjen med pluss integralet fra 0 til z, konstanten mg gange dz. Så der blir mg gange z. Eller mg gange h, hvis du insisterer på å kalle høyden for h, som du kjenner fra før antall. Så det var jo fint at vi fikk et resultat som vi drar kjensel på. Ok, la oss videre se på det med energibevarelse og kinetisk energi. Da må vi gjøre en antakelse til. Nå er vi for litt ferdig med oppgaven, men nå er det sånn etterarbeid da. Anta at hastigheten i utgangspunktet er 0. La oss si at vi starter i posisjon z lik 0 med starthastighet 0. Hva blir den totale mekaniske energien da? Den kan jeg kalle E0 for eksempel. Ja, den er jo summen av kinetisk energi og potensiell energi i startposisjonen da. Setter vi inn z lik 0, så får vi u lik 0. Det var vi for så vidt enige om i utgangspunktet. Og med null hastighet så får vi også null kinetisk energi. Så den totale mekaniske energien er 0. Hvis du hadde valgt u lik 1 kilojoule i z lik 0, så hadde den totale energien vært 1 kilojoule hvis du hadde hatt 0 hastighet der i utgangspunktet. Hvis vi nå sier, la oss si at den kraften som virker tar legemet, den massen M, til posisjoner der z er mindre enn 0. Da vil den potensielle energien, som er mg gange z, den blir da negativ. Mens den kinetiske energien, hva blir den? Vel, den tilsvarer det arbeidet som den konservative kraften her har utført på legemet. Det vil si vi skal integrere fra 0 til z. Da må vi bare skrive f gange dz nå da, fordi at vi vet at alt peker i z-retning her. Det blir minus mgz. Kraften f, den er minus mg, og når vi integrerer den fra 0 til z, så får vi minus mgz. Men hvis z er negativ, så blir den kinetiske energien positiv. Og hvis vi ser på den totale energien, det vil si summen av kinetisk og potensiell energi, så er den minus mgz
plus MGZ. Det vil si 0, sånn som den var i utgangspunktet. Og sånn som vi har vist at den må være, fordi at har vi konservative krefter, et konservativt system, så er den totale mekaniske energien bevart. Så det den er på et eller annet tidspunkt, et eller annet sted, det vil den fortsette å bli alle steder og til enhver tid. Ja, og en ting til som vi snakket om sist, og som jeg ikke repeterte her i stad, men det kan vi jo ta nå. Hvis vi kjenner den potensielle energien, så kan vi jo gå motsatt vei av det vi gjør her, og beregne den tilhørende konservative kraften. Så la oss se hvordan det blir da. Da bør vi jo helst komme tilbake hit da. Så la oss håpe vi gjør det. Her har vi potensiell energi som funksjonen har sett. Det er en konstant gange sett. Det må bli en rett linje som går gjennom origo. MGZ. Og hvordan var oppskriften for å bestemme kraften fra den potensielle energien? Jo, vi skulle ta den negative gradienten av funksjonen som representerer potensiell energi. Her avhenger u bare av koordinaten z, så vi trenger bare z-komponenten av gradientoperatoren. Og u var mgz. Deriverte av det som står inne der, det blir konstanten mg. Så vi har minus z hat gange mg. Som er det vi skulle få. Så det her fungerer fint. Neste eksempel er vel også kjent for noen. For de fleste kanskje. Men det er nå et viktig eksempel, jo, noe vi ofte bruker i praksis og veldig ofte regner på i fysikken. Ideelle fjærer. Vi skal si hva vi mener med det, men i hvert fall en ideell fjær oppfylle det som vi kaller for Hooke's lov. La oss tenke oss at vi har en vegg da. Og så har vi festet en fjær i den. La oss, hvis vi insisterer på det, vi kan jo bare skru av tyngdefeltet, eller si at eventuelle tyngdekrefter her virker vertikalt, og vi skal bare bekymre oss for bevegelsen horisontalt av den massen som vi fester på fjæra igjen. Sånn. La oss si at her er den massen i posisjon x lik 0 i utgangspunktet. Og der står den i ro, så det er en likevektssituasjon. Og er det likevekt, så er det ingen netto krefter som virker på den massen. Så kan vi gjøre to ting. Vi kan
presse fjæra sammen. Hvis vi velger for eksempel positiv x-akse i den retningen, så vil massen her være i negativ x-posisjon. Hvilken retning virker nå krafta på, fra fjæra på massen? Dit. Vi har dyttet fjæra sammen. Den prøver å strekke seg tilbake til sin opprinnelige lengde og dytte massen mot høyre. Det er positiv retning, så den er positiv. Alternativt så kan vi dra massen ut mot høyre. Da befinner massen seg i positiv x-posisjon. Ja, det skal være litt sånn her. Nå prøver fjæra å strekke seg tilbake. Det vil si den virker på massen med en kraft rettet mot venstre. Det er negativ retning. Vi må holde styr på fortegna for å sette opp et uttrykk for et generelt uttrykk for krafta fra fjæra på massen. Da viser det seg, hvis du eksperimenterer med det her og ikke drar alt for hardt i den fjæra eller pressen for hardt sammen, så vil du finne at krafta fra fjæra er proporsjonal med hvor langt du har strekt den eller dyttet den sammen. Så vi skal ha noe som er proporsjonalt med hvor langt vi har dratt eller dyttet massen en eller andre veien. Og vi må ha en eller annen konstant her, så det blir rett og slett en konstant parameter som karakteriserer den fjæra vi bruker. Fjærkonstanten kalles det. Så skal vi ha retningen. Det her foregår nå i x-retning alt sammen. Og så har vi blitt enige om at hvis x er negativ, så er krafta positiv omvendt. Så vi må sette på et minustegn foran det. Så det er Hooke's lov. K, det er fjærkonstanten. Som vi ser må ha enhet kraft delt på lengde. Det vil si newton per meter. Ja, så la oss gjøre omtrent samme greia som vi gjorde for den massen i tyngdefeltet. La oss igjen velge nullpunkt for potensiell energi. Og veldig ofte så er det jo naturlig å velge u lik null i en, for eksempel en likevektssituasjon. Men ikke alltid. Men det passer fint her. Da kan vi regne ut hvordan potensiell energi avhenger av posisjonen til massen. Eller om du vil, hvor mye vi har strekt eller presset fjæra sammen. Ifølge oppskriften så er det minus integralet fra referanseposisjonen der u er valgt lik null, til der vi ønsker å vite hva potensiell energi er. Krafta er minus kx i x-retning. Og i det tilfellet her så blir jo forflytningen en liten dx i x-retning. Og vel, her tror jeg vi kan skrive ned svaret umiddelbart. X-hatt gange x-hatt er 1. Minus gange minus er pluss, og integralet av x er en halv x i annen. Og en halv kx i annen blir den potensielle energien for systemet
vi vil jo gjerne si, tenke oss, den, det som en energi som lagres i fjæra, fordi at fjæra har jo nå potensialet til å bruke den energien til å for eksempel gi massen en hastighet i en eller andre retningen. Det var potensiell energi. Ok. Skal vi snakke om kinetisk energi og total energi her, så får vi gjøre en antakelse om hastigheten. Skal vi se. Ja. Vi kan jo for eksempel anta at hastigheten ikke nødvendigvis er 0 ved t lik 0, men en eller annen vilkårlig konstant ved 0. Når t lik 0, og at massen da befinner seg i likevektsposisjon. Hvis vi hadde valgt, hva hadde skjedd hvis vi hadde valgt v lik 0 i likevektsposisjonen? Ja, ikke veldig mye. Da har han blitt stående der, og ja, det hadde vært det hele. Ok. Total energi ved t lik 0. Summen av kinetisk energi og potensiell energi. Kinetisk energi er en halv gange m gange kvadratet av hastigheten. Og potensiell energi når x er lik 0, den har vi valgt lik 0. Så den totale energien i det tilfellet her er en halv m gange starthastigheten kvadrert. En hvis massen nå på et eller annet tidspunkt befinner seg i en posisjon som ikke er likevekt, da har vi en potensiell energi som er en halv kx i annen, det har vi regnet ut. Ja. Hva blir argumentet her da? Jo, det betyr at hvis vi ser på endringen i kinetisk energi, det vil si kinetisk energi når vi er i en vilkårlig posisjon x, minus det den var i x i likevekt, så tilsvarer det det arbeidet som den konservative kraften her har utført. Så det blir integralet fra 0 til x da. Kraften gange forflytning. Så det blir en, det blir akkurat det samme integralet som vi hadde her, men med omvendt fortegn, så det blir minus en halv på x i a. K0, det er det samme som E0, en halv mv0 i a. Kinetisk energi i utgangspunktet. Så det betyr at kinetisk energi er en halv mv0 i a minus en halv kx i a. Når vi flytter K0 over på høyre side her. Det betyr at den totale energien, summen av kinetisk og potensiell energi, den er en halv mv0 i annen minus en halv kx i annen pluss en halv kx i annen. Og det er en halv mv0 i annen som vi hadde i utgangspunktet. Så det her er bevaring av total mekanisk energi. Ofte så kan det være av interesse å skissere de ulike bidragene til energien. La oss for eksempel tegne opp et diagram med posisjonen til massen langs x-aksen.
og vel, ulike energier oppover langs den andre aksen. Da ser vi at den potensielle energien en halv k xian. Det rett og slett en parabel som går gjennom origo. Samtidig så kan vi tegne inn en kurve for den totale energien. Det en konstant. Så hvis det her en halv mv null i annen, så den linja der et uttrykk for den totale mekaniske energien. Uansett hvor den massen måtte befinne seg. Det betyr at hvis massen for eksempel her, da kan vi gå opp dit og lese av potensiell energi. Så hvis vi sier at det her en x, så den høyden der u ved den x-en. Da må det som står igjen for å komme opp til den totale energien være den kinetiske energien når massen i den posisjonen. Og helt til slutt, la oss gjøre akkurat det samme som vi gjorde med tyngdefeltet. Vi regner ut krafta fra den generelle sammenhengen mellom konservativ kraft og potensiell energi. Her trenger vi x-komponenten av gradientoperatoren. Fordi at u var avhengig av x og ikke y og z. Derivere x i annen får vi 2x. Delt på 2 blir x ganger k kx. Det får vi si ok, fordi at det var den kraften vi startet med. Det var to eksempler, og jeg har faktisk tenkt å ta et par til, men det må vi gjøre etter pausen. Men